Da er vi inne igjen fra Nesset, og vår siste foredragsholder, eller bankens siste foredragsholder i dag, trenger ingen nærmere presentasjon. Åge Hareide, leder nå danske landslaget. Det er en del likheter, tror jeg, mellom å få alle til å dra sammen i samme retning, om det er fotball eller om det er bedrifter. Ja, det er veldig mye likheter, så det er jo... Uansett, på banen så må vi ha spillere til å utføre det som vi planlegger og den strategien vi skal gjøre. I en bedrift så må du ha god ansats, du kan ha gode relasjoner, jobbe godt sammen og bruke sin kunnskap på rett måte for bedriften. Da. Så fotballen er jo egentlig en metafor for en bedrift. Mm. Og det er mye godt næringsliv i Møre og Romsdal. Det er vel ikke verste plassen å komme fra når det gjelder bedrifter. Nej, det är, alltså, vi bor ju i sannsynligvis den finaste delen av världen och så har vi otroligt många flinke folk som bor i ett område också inför många olika typer av verksamheter och det är viktigt att det folk är klara över det och så att de kan både jobba på och sörja för att vi har det lika fint i tiden framåt. Mm, jättebra. Du är känd för att inte bara vara uppdaterad det fotbolltekniska, men att se människan i spelaren. Hur viktigt är det? Jeg tror det er veldig viktig, og det blir enda viktigere i tiden fremover, i og med at dataen holder på å sluke mennesker. Og det er veldig viktig at vi klarer å se hverandre på arbeidsplass og også privat, fordi at det er en ting at vi har sosiale medier, men det, så det bruken av det kan bli sterkt overdrevet. Og det er viktig at vi lærer oss å kommunisere og lærer oss å bygge gode relasjoner mellom hverandre. Mm. Tusen takk for et flott foredrag. Takk skal du ha. Da takker vi for oss her i Nesset. Bare gå inn og følg oss. Ha det godt så lenge.